Jeg er Atle. Jeg er kanskje for mange en hipsterfyr med langt hår og skjegg, men egentlig er jeg en veldig laidback fyr som liker bare å kle meg klær som jeg føler meg komfortabel i. Stilen min, den varierer litt fra hva slags humør jeg er i. Ofte så kler jeg meg litt sånn oversized. Jeg hater å føle meg overdressed, så jeg pleier alltid liksom å tenke at ok, alle andre kommer til å kanskje ha på skjorter, så ta det ett hakk ned, så har du den. Er det noe jeg hater, så er det å stå lenge foran speilet og på en måte tvile på antrekket. Så jeg trenger på en måte noe som er så enkelt og ukomplisert da. Fordi da overtenker jeg det ikke, og det er da jeg liksom føler meg bra.